Oh,
Ja,
det perfekte forhold i dag da, og se på det været vi har fått. Det kunne ikke bedre om bedre fight. Her er vi kanskje 10 og 11, der er vi mest lille med i hvert fall. Vi blir ute her nå, det Jan Ørge Solberg. Jakob Absalon er hjemme på Kongsberg i pentesystem. Det er en stor tid med den hvite ålen i fattin der. Andreas Vandahl har kjøpt mye ålen her, men det er ikke fattig. Yeah.
4 dann die Platz 2. På første kjøring så har vi 10 ned på 340, og det tror jeg vi skal komme oss over. Kjellbakken Kristiansen der, som skal starte nå Høyelsen var, i en forhold til forhold av B-tid. Det var ikke dårlig sikt, Som
ikke få der da. Det er jo tre utgjøringer og en fra Kongsberg. Så vi kan sitte og pose oss og se på tabeller. Helse litt både på rallycross og bilcross og rally og bakkeløp. Og bruker ingen i helt tatt mye av fritiden sin på å reise rundt på filter, så vi kan se på det vi har fått igjen. Ja, det er greit da. Det er bare mye kjøpt. Ja,
han har i hvert fall kjørt en del vinterass før jeg utfølte litt rallycross, så... Samme som Ole som huser i sin husbyksy ene. Stemning nede i venteområdet. Vi er rolige kartlesere og sjåfører her. Både bilcross og rallycross, og rally nå
Postkart. Og rett og slett alt som går på figuren. Et kjempetalent som har mindre priser på Bispo. Halla, og Ole Henrik Steinsholt, han har kjørt. Thank you.
Thank you.
Give me some of that on. Mm-hmm.
して、プリキュアスタールと、サイヤーコプスのバックスと、バックスと、バックスと、バックスと、バックスと、結構大きいプレバスを使ってるスーパーを見せつけたい。Så har vi to rekke halva, men kan vi runde 3.45 av 2. Kjørt, og så sto vi. Mm-hmm.
Mm-hmm.